Hallo alle YouTube, og velkommen til Ludvig spiller Dragons. Jeg er på Mindplex at the moment. Og Dragons er et overlevelsespill som du egentlig bare... Jeg skal egentlig bare bli her og overleve. Det er veldig mange som har marksmen. Eller marksmen er det jeg er. Det er med cowboards. Da er det øks. Jeg har kjøpt den her sånn så jeg får pil og bue. Jeg vet egentlig ikke hva den gjør. Om den gir meg noen fordel eller noe så helst. Det er at jeg kan skyte på dragen. Som bytter vei eller noe. Men jo, det her spillet her så går ut på rett og slett bare å overleve. Dragene kommer og ødelegger her. De ødelegger området, og så skal vi bare stå her og ikke treffe noe vann. For vann er dødelig i denne, på denne serveren her. Det er ikke bare omgjør å ikke være nær vannet. Nei, Åh, bra, jeg flyttet meg. Oi, kanskje ikke. Så skal jeg komme opp her. Hjelp! Det var en vei opp, Jeg mener det var en vei opp! Da! Ok, jeg er oppe! Hva gjør vi? Vi må komme oss bort herfra. Nei, vi går opp. Så lag som det lar seg gjøre. Det der var lag. Åh, nei. Nei, jeg ser dere neste redde, folkens. Og da skal jeg vinne. Ok, nå er vi på en ny runde. Jeg valgte å bli coward, så jeg får iron-øksa. Den er litt sånn... jeg synes det er bedre. Da kan du så komme opp to blokker sånn her, og bare fyker opp, og så er du inne her, for eksempel. Ikke at jeg vil være her inne, faktisk. Jeg synes det er litt dårlig der inne. Jeg var en veldig liten øy. Skal vi overleve her, altså? Først er vel egentlig ikke å stå på samme sted som alle andre. Da tror jeg at vi feiler. Vi kan prøve å komme oss opp her, da. Åh, ja da. Det gikk. Vet ikke hvor lurt det er å stå helt stille på sånne plasser. Ja, det er ikke sikkert ikke lurt. Der skjer. Vi kan komme oss oppover. Det er lurt å komme oss opp på, tror jeg. Nei, det feller jeg på. Shit. Drager, la meg være i fred! Slutt! Jeg har vært still! Så var det et stige inn i midten. Hele tiden. Ok. Det gikk ikke. Jeg kan gå ut her og hoppe opp. Jeg kan... Ok, nå falt jeg ned igjen. Da gidder jeg ikke å prøve på det, for da feiler jeg sikkert. Men det her er skummelt, altså. Shit, hvor vi gå? Her er det folk, da. Drep dragene da, før de dreper oss! Drep dragene! Det går egentlig ikke an å drepe dem. Det er bare overlevelse dette her, altså. Men det er lov til å prøve, ok? Det er lov til å prøve å drepe dem. En annen var kicka, ok? Det er bare bra for meg. Jeg gidder ikke å ha med hackere i gamen min. Jeg må komme opp herfra. Oi, shit, jeg feilet. Det kan være katastrofalt for Ludvig. Men han skal komme seg opp. Han kommer seg opp nå. Ja da, det gikk. Ludvig var ikke så taper som det jeg trodde. Og mora hans ble stolt av han igjen. Yay. Ok, så... Det er mange som er døde nå. Vi har en. 1, 2, 3, 4 er vi igjen nå. Jeg er en av de fire som lever. Det er også fire som er her faktisk som lever. Så dette her kan... Gå til Dundas, sånn at vi... Eller vi kan vinne. Vi kan vinne. Det vet jeg vi kan. Hva? Jeg vet at vi kan vinne, ja. For jeg har vunnet før. En gang. Hva gjør det på dragene? Shit, det er mange drager her nå. Det kommer jo bare flere og flere drager etter hvert. Tror du det starter på to, ja, hvis ikke det bare er én. Men de spåner fort. Til slutt så er det omringet av blod av dragen. En triks er å ikke stå rolig noen gang, fordi da har du bedre sjanser, har jeg funnet ut. Men dragene gir jo nesten ikke noe skade nå. Oi, shit, bare fly blokker ut på dem. Jeg skal ikke dø, skal jeg love deg. Wow, rone dragen. Jeg
vel ikke kommet på fjerdeplass, jeg vil komme på førsteplass. Førsteplass, ok. Dere, kan ikke dere... Oi, skikkelig god. Høyt klikk her, ja. Det var kanskje ikke så lurt. Jeg vil ta tilbake den leap-greia mi. Den tok akkurat vekk der blokken, ja. Wow! Wow, dragen. Der er vannet. Det er kanskje ikke så lurt å gå bort der. Oh, jeg vil høyre opp, Shit, jeg var støkk i luften, ja. I was killed by water damage. Det likte jeg å høre, for nå er vi bare tre. Så jeg har fått opp på tredjeplass. Du, din dumme drage. Jeg ødela plata under meg, da vil jeg ikke stå der lenger. Too risky to stand there, liksom. Nei, jeg må komme meg bortover her. Der, ja, takk. Jeg skal ikke dø enda. Jeg skal ikke... Nei! Ok, jeg ser dere i siste runde, folkens. Velkommen til siste runde av Dragons! Og nå skal jeg vinne! Vi klatrer opp her, vi. Markedet. Shit, det var litt kul bane, egentlig. Jeg synes det var dritfancy. Men jeg likte ikke dragene. Jeg vil ha diamant. Kan jeg få diamant? Det er min diamant. Stikk. Oi, masse diamanter her også. Oh shit. Oh god. Jeg vil bare ikke dø. Jeg er for ung til sant. Sier mamma. Jeg lå på han. Nei. Nei. Ok. I'm in the game again. Cannot lose because I'm the best again. Oh, wow. Ok. Det ble bare hivet tilbake, ja. Det gikk ikke så bra. Nå er jeg vel sperret her nede. Nå er jeg fuck. Eller er jeg det? Kan prøve å skyme opp på det her, men det er ikke så lurt. Ok, det funket ikke. Kanskje der er den beste plassen å stå? Kanskje jeg bare vinner hvis jeg står her? Jeg tar det tilbake. Ok. Dette har vært Dragons, folkens. Husk å trykke liker, og husk å trykke abonner på kanalen. Så snakkes vi i neste episode. Ha det bra!